Jeg er jo nysgjerrig på frønæringa. Det forstår jeg jo så fall. Det er frø som er fra noen spesielle planter, som har helt spesielle egenskaper. Og det er litt sånn hemmeligheten bak frø, hvordan frøene klarer seg, er på at de smaker så fælt. Og så har det hardt skall, at man klarer ikke å tygge dem. Derfor er frøene her kaldpresset, sånn at de er knust, uten at det er tilført noe varme, for varme ødelegger litt. Ødelegger ganske mye, egentlig. Og så er de tilsatt litt grann smak, sånn at de ikke smaker så fælt, for de ble opprinnelig laget for barn, kreftsyke barn. Så kaldpresset frø er veldig sunt for oss. Det inneholder veldig mye omega-3, blant annet, som vi trenger mer av. I tillegg så er det sånn at hovedkomponenten i dem, som heter Nigella sativa på latinsk, det kan du google, eller svartkarve, svartfrø, kjært barn har mange navn, black cumin seeds. Google det, så finner du, eller gå inn på PubMed, så finner du forskning på det frøet, som viser at det har kjempekraftige antibetennelses egenskaper for kroppen vår, da. Altså at det rett og slett er veldig, veldig bra for kroppen vår. Så jeg vet at de fleste sykdommer starter egentlig med en betennelse på cellenivå. De fleste dårlige tilstander av kroppen er egentlig en betennelse. Så hvis vi kan få ned betennelsene, så får vi det bedre. Og ikke bare hvis vi er syke, men forebygging også. Det forebygger helseproblemer senere. Det forebygger alt det fæle du ikke vil ha. Veldig vanskelig å si så mye, fordi at det er veldig strengt med hva man har lov å si når man markedsfører sånne ting. For det er jo ikke medisin, det er jo mat. Du kan gi det til et barn som får fast føde. Altså fra de er 6 måneder, så kan barn få litt frønæring fordi det er mat. Selvfølgelig ikke like mye som en voksen tåler det. De skal uansett være forsiktig når de er så små. Men kan du gi ungen din frukt, så kan du gi en frønæring. Det har ikke noe særlig glykemisk indeks, for det er ikke noe sukker i det. Altså, det er brukt litt rårørsukker for smakens skyld, men det er så lite at det er tillatt brukt ved keto-dieta. Det er 34 kalorier i en pose. Det er delt opp i små porsjonsposer, slik at du bare kan ta ut en pose av kjøleskapet, åpne den og drikke den. Og en sånn pose koster ca. 35 kroner. Så det er 35 kroner dagen for å få en mye bedre helse, vil jeg påstå. Forebygging. Eventuelt for å hjelpe kroppen til å håndtere de problemene du allerede måtte ha. For min del så har jeg fibromyalgi. Og de siste 5 årene har vært et sant H. Med tanke på datteren min og hennes langvarige sykdom. Og våres leite etter hva det kan være. Så det har vært veldig, veldig tøft psykisk og fysisk. Det blir tøft fysisk også når det er tøft psykisk. Og jeg har egentlig vært veldig bra av fibromyalgien i mange år. Fordi jeg trent meg opp og har spist riktig og sånne ting. Men det har vært tøft. Men jeg må si at etter at jeg begynte med frønæringen for 1,5 år siden, da har det egentlig gått veldig bra. Altså, betegnelsene mine er nesten en saga blått. Det er helt utrolig. Og nå går jeg ut her i mai måned uten å slime. Uten at det ringer av øynene, uten at det klør. Så for min del så har det også hjulpet meg veldig mot allergi. Det er helt utrolig. Og jeg vet jo flere det har hjulpet mot allergien. Så har du lyst til å prøve frønæringen, så bare si fra til meg. Så kan du prøve en månedspakke. Koster ca. 1100 kroner. Og det er 1100 gode helsepenger. Det er veldig få som merker forskjell etter en måned. Det vil jeg absolutt anbefale å prøve lenger. Tenk at har du brukt noen år på å bli dårlig, eller på vei i dårlig form, eller du bare ønsker å forebygge, da, så bør du gi kroppen litt mer enn 1 måned å jobbe på. For min del så merker jeg forskjell etter 6 måneder. Jeg merker stadig nye ting etter 1,5 år. Kroppen er en luring, vet du. Man glemmer jo til slutt hvor vondt man hadde. Man glemmer til slutt hvordan man hadde før, og oppdaget det plutselig på sånne aha-opplevelser at oi, nå kan jeg gjøre det. Det gikk fint, liksom. Så er du nysgjerrig på frønæringen, bare meld meg, så skal jeg gi deg den informasjonen du ønsker deg. Ha en fin dag!